Hvert år blir mange nordmenn kjærlighetssvindlet, og som oftest starter det på nett. Svindleren kan bruke flere måneder på å sjarmere deg før selve svindelen starter. Da vil det ofte være følelser i bildet, og vanskelig å innse at personen kun er ute til penger, og ikke en sjelevenn. Så uansett hvor forelsket du er, ikke overfør penger eller gi tilgang til dine kontoer eller bankkort. Tenk, tenk, klikk.